President, jeg tror egentlig ikke Senterpartiet trenger belæring om hvordan hverken kommunekartet ser ut, eller hvordan skal diskutere spørsmålet om kommunesammenslåing. Det er det veldig mange i Senterpartiet som er opptatt av, men vi er opptatt av en grunnleggende betingelse for kommunesammenslåing, og det er frivillighet. Og det er nettopp fordi at det er lokalt du kjenner utfordringene best. Og det er lokal folkeavstemning er det genuine uttrykket for lokaldemokratiet. Det er ikke noe overraskende at Høyre ønsker store kommuner, det vet vi. Det er ikke noe overraskende at Høyre også ønsker seg å fjerne fylkeskommunen, det vet vi også. Men det vi spør Høyre om i dag, og regjeringen om i dag, er kommer de til, for det minst både med, at det blir mange lokale folkeavstemninger. Det er mange som ønsker seg det. Spørsmålet er, vil de respektere utfallet av en lokal folkeavstemning, og på den måten vise respekt for lokaldemokratiet? Vil de gjøre det, eller vil de ikke? Statsråd Sanner. President, jeg har svart på det spørsmålet. Jeg har svart på det spørsmålet. Vi kommer til å legge opp til gode lokale prosesser. Men som jeg har sagt, at hvis man er i en situasjon hvor 3 av 4 kommuner sier ja og en siste sier nei, så mener jeg at Stortinget må forbeholde seg retten til å kunne skjære igjennom. Men dette er et spørsmål som Stortinget får god mulighet til å komme tilbake igjen til å diskutere. For jeg skal legge frem en sak for Stortinget i mai. Vi er en mindretalsregjering, og vi ønsker å ha god dialog med Stortinget for å få et bredt flertall bak reformen. Og da får Stortinget mulighet både å diskutere mål og virkemidler og hvordan dette skal gjennomføres. Men jeg synes jo det er spesielt at Senterpartiet er mest opptatt av hva som skal skje i enden av reformen, i stedet for å være med på en diskusjon om hvilke utfordringer er det Kommune-Norge står foran. Høyre er først og fremst opptatt av å styrke lokaldemokratiet, og vi er opptatt av å sikre gode tjenester til innbyggerne, uavhengig om man bor i et stort eller et lite lokalsamfunn.